ringeriksgutt, kunstmaler og historieforteller, som i tillegg til malingen har skapt sitt eget eventyrslott i Galleri Klevjer. Thomas Klevjer kombinerer ikke bare lokal og nasjonal, men også internasjonal historie med symbolikk fra både fortid og nåtid i sine bilder, med røde tråder som binder ting sammen i nye kontekster. Så når jeg kom også hit da, til var her første gangen, og da var det vinter, for 11 år siden, så var jo det huset bak her en ruin. Så det var jo ikke mange som hadde noe særlig tro på det her da. Men da tenkte jeg at her er det muligheter. Så litt sånn på fleip, men også litt alvor, så kaller jeg det huset her for Ringerikes Eidsvollbygning. Og det er fordi at det bærer i seg spor og hendelser som reflekterer alt som har skjedd i norsk historie da, de siste 200 årene. Og det er også ganske samsvar med de referansene jeg også har hatt i bildene og i de forskjellige seriene eller de forskjellige temautstillingene eller sånn, som jeg har laget da. Jeg føler at det er nå det starter, jeg. Altså det som har inspirert meg, da, det er å se ting i perspektiver, og se hvordan en ting har blitt påvirket av en annen, og hvordan ting henger sammen gjennom ikke bare år, men tiår og nå i tilfeller århundre. Da. Men så maler jeg i en sånn tradisjon som har sitt høydepunkt i norsk historie på midten av 1800-tallet med nasjonalromantikken og på slutten av 1800-tallet med gullalderkunst. Og det er jo på en måte den tradisjonen som er basis for min virksomhet videre, og derfor synes jeg det er ganske reelt å ha den konteksten her med et sånt 1800-tallsrom da, som fører de linjene tilbake igjen. Og så har jo da huset også historier i seg som er lokalhistorie, men så har jeg alltid vært opptatt av at den lokalhistorien som jeg fokuserer på også er nasjonal. Sånn at når jeg har besøk her fra folk fra hele landet, så prater jeg ikke bare om noe som er internt for oss på Ringerike, men jeg prater om noe som er aktuelt for alle. Og så når jeg kom hit, så var jeg veldig sånn obs på den historien med Edvard Munch helt fra starten av, og så jo på en måte at det var jo en ganske morsom sak. Det er jo sånn at rundt i Europa så er det jo turistattraksjoner så fort for eksempel Picasso har malt et bilde ved en strand, så lever jo den landsbyen av det i dag. Med eget lite museum og butikk og kafé og sånt som er oppkalt etter han. Nå er jo på en måte publikumsgrunnlaget i Norge ikke så tett. Hvis man skulle stoppe tilfeldige personer på gata i New York og så spørre hva de vet om Norge, så er jo kanskje navnet Edvard Munch en av de tingene som et par av dem kanskje vet. Innenfor den sjangeren jeg selv jobber, da, så er det da en av de mest kjente og viktigste malerne i norsk historie som på en måte har satt sitt preg og tegnet bilder rundt huset her, og det gjør jo at stedet får en litt sånn spesiell atmosfære. Og når vi kan da se på de tegningene og de bildene og kjenne oss igjen rundt omkring i området her en dag i dag, så er det veldig inspirerende da. Det ligger liksom noe i bakken. Edvard Munchs far var jo militærlege her i 4 år, altså det var jo da den største aktivitet på sommeren. Og i 3 av de 4 somrene så var Edvard Munch her da. Og det huset som var sykestue den gangen i 1870-tallet og over til 1880-tallet, den er jo da vært sykestue helt fram til 2004. Og tenk at her tok han med seg lerret og staffeli og gikk opp trappa og lagde dette bildet. Huset her skulle være et eventyrslott i en sånn tradisjon med referanser i norske folkeeventyr. Og jeg har jo laget flere utstillinger og sikkert 50-60 bilder totalt som omhandler det da. Og et sånt morsomt eksempel er jo for eksempel Asbjørnsen og Moe som møttes her på Nordre Hov og som skrev ned sine første notater i skogen rett bortenfor her. Og det resulterte jo da etter ca. 10 år, de første folkeeventyrene som ble utgitt i 1840. Så det var altså her i huset at Asbjørnsen og Moe traff hverandre for aller første gang. Og det var her de utviklet et livslangt vennskap, hvor altså interessen for å samle sammen folkeeventyrene ble grunnlagt. Og det var her i distriktet de begynte å ta de første
viktige innsamlingsferdene, hvor de gikk omkring, banka på døra til gamle husmenn, spurte om de kunne fortelle et eventyr eller så, og da prøvde Asbjørnsen og Mo å skrive ned disse eventyrene. Asbjørnsen ble jo sendt fra Oslo og til Ringerike som straff, fordi at han var en uskikkelig gutt på skolen, da. Og så når han da skulle ta artium på Nordrehov, så fullførte han ikke der heller, fordi han deltok på alle festene på Ringerike og sjekka damer og skulka skolen. Og han var jo i tillegg en aktiv friluftsmenneske og oppriktig interessert i både jakt og fiske. Og jeg har da laget noen bilder av hans fiskeutstyr og våpen, da, for å på en måte fortelle om en type personlighet som er ute på jakt, da. Og så var jo han en personlighet som var helt motsatt som Mo, som i dag var den mer skoleflinke, pliktoppfyllende, snille gutten som gjorde leksene sine. Så jeg har da tatt og laget et bilde med hans altså originale gjenstander, altså originale bord og originale serviser, stoler og førsteutgaver av eventyrene og hans bibel, fordi han endte opp som prest, da. Så hvis man skal se på paralleller til vår tid, så er det mer sånn Røkke og Gjelsten personligheter, altså det er gründeren og systematikeren. Og så er det da hvordan man kan få et optimalt samarbeid mellom to personer med å fordele oppgavene seg mellom riktig, da. Og sånne type ting bruker man jo på kickoff og foredrag for bedrifter, og det blir brukt engelske ord, og det høres veldig nytt og trendy ut, men tendensen er jo katolik som alltid eksistert, da. De første utgavene kom jo på tidlig 1840-tall, og så kom de i bokform cirka 10 år senere. Og dette representerer jo ikke bare en lokal kulturhistorisk skatt, men det er jo på mange måter blitt en nasjonal skatt, disse norske folkeeventyrene med Askeladden. Og så gikk det jo over 40 år til. Oppe i 1880-årene så ville Asbjørnsen gi det ut på nytt. Men for å da gjøre noe enda mer rundt det, så fikk han Theodor Kittelsen, som den gangen var en ung gutt, til å illustrere dem, da. Og det var først de som så trollet. Det var de som visste hvordan et troll så ut, som også kunne tegne og illustrere det. Og den dag i dag kommer jo disse folkeeventyrene i stadig nye opplag. Og ikke bare i Norge, de har også kommet ut tysk, engelsk, oversettelse også, så det er sånn sett en internasjonal skatt. Og nå til høsten så skal man jo i Norge begynne å spille inn en ny norsk storfilm om Askeladden med ekte mennesker, og det har jeg ventet lenge på. Så den tematikken vil få en renessanse og få mye fokus og oppmerksomhet i årene som kommer også.